Så jeg lurer på hva som kreves for å bli en virkelig god sjakkspiller. Ja, det interessant. Jeg har pleit å si at det fire ting man trenger I sjakk for å bli en virkelig god spiller. Man trenger talent, intelligens, egeninnsats, og man trenger konkurranseegenskaper. Det virker jo som konkurranseegenskapene dine jo, hva skal man si, mer velutviklet enn de fleste av konkurrentene. Har du tenkt noe rundt det? Ja, jeg har tenkt litt på det, og har jo ikke noe helt klart svar på det, men jeg har jo alltid følt at jeg har hevet meg ett og to hakk når det har vært starten min på brystet, og det har vært viktig, og det gjelder som mest. Også kanskje klart å hente ut et nivå som jeg ikke klarer å hente ut på trening, men som jeg klarer å hente ut da, når jeg møter mine argeste konkurrenter og har startet med på brystet. Ja. Og det ser du mange eksempler på I sjakken, altså at noen er liksom veldig gode spillere, kan spille veldig gode partier, men lykkes ikke når det gjelder som mest og I de avgjørende øyeblikket, mens du andre som ikke har spilt så godt ellers, som plutselig glimter til når det liksom gjelder som mest. I langrennsmiljøen, og der det en del ivrige sjakkspillere, så vi konkurrerer mot hverandre, og det gjør vi når vi har muligheten på samling eller I forbindelse med konkurranser, så ja, det et spennende element, så jeg har litt interesse av det, så jeg var litt bitt av basillen, om man kan si det på den måten. Checkmate. Sjakkmatt. Nei, vi kan sitte og spille sjakk I 3-4 timer, kanskje mer også, så klart når man på plasser der du ikke har FIFA-en tilgjengelig, så tar sjakken tida.